Tålmodighet er en dyd, og den som venter på noe godt, venter ikke forgjeves. Og det virker det som jaguaren som sitter her oppe i treet er fullstendig klar over. Naturfotograf Kevin Dooley har ventet i en time på det som nå skal skje. Jaguaren gir et byks og hopper ned mot byttet sitt. En svær kaiman som lurer i elva. Det var helt utrolig å være vittne til, sier 58-åringen til Newsflare. Han ble vittne til rovdyrenes kamp om liv og død.